Og vinneren Ingeborg Selnes! Vi vant først. Og vi som her i dag nok over gjennomsnittet opptatt av kultur, av litteratur, av mote, av det som rører seg i samfunnet. Og tenk dere det, om noen år, om dere skulle ha mistet muligheten til å få vært med på de tingene, da ville dere nok ha mistet store deler av dere selv. Og tar vi også fra dere pilsen, da blir det helt krise, sant? Og Jan, som sitter bakerst, dere mine største motivatorer. Så tusen takk til dere, og tusen takk til alle mine fantastiske kollegaer på Paulus sykehjem, og tusen takk til gjengen på Café Livling, som gjør dette mulig.